Norway. Do some love. Oh. Yeah.
Til høyre. Ja, du filmet du, eller? Eller tar du bare bilder, du? Ja, jeg har... Takk. Kvart vending til høyre. Helvete. Se, går om. Kvart vending til høyre. Jeg trykker ikke på knappen. Den startet ikke, så jeg så ikke at tiden gikk. Den sto bare på null. Ja, Kristoffer! Takk for deg, gutta. Takk for deg. First round, Alexander and Wilson.